Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Vi takker og lover deg, Herre Jesus, for all din nåde, for all din godhet imot oss. Du er vår talsmann hos Faderen. Du er vår ypperste prest, som lever til å gå i forbønn for oss, og har lovet at derfor kan du fullkomment frelse alle som kommer til Faderen ved deg. Nå ber vi, Herre, at du vil være hos oss med din hellige ånd, gi lys i ordet ditt, og skrive dine ord inn i våre hjerter. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Det hellige evangeliet for søndag før pinse står skrevet hos evangelisten Johannes i det 15. kapittelet. Når talsmannen kommer, han som jeg skal sende dere fra Faderen, sannhetens ånd, som utgår fra Faderen, da skal han vitne om meg. Men også dere skal vitne, for dere har vært med meg fra begynnelsen. Dette var ordene, hellige Far. Hellige oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Amen. Evangelieteksten for denne søndagen er kortet meget sterkt ned i forhold til det som var den faste evangelieteksten tidligere etter de gamle tekstrekkene. Jesu tale om den hellige ånd, talsmannen, slik vi hører det her i de to versene som er dagens tekst, det er en tale som står midt inn i et lengre avsnitt, der Jesus vitner om den forfølgelse og den motstand disiplene vil møte på grunn av sitt vitnesbyrd om Jesus. Tidligere i kapittel 15, like forut for vår tekst, så taler Jesus slik og sier: «Husk det ord jeg sa til dere, en tjener er ikke større enn sin Herre. Har de forfulgt meg, vil de forfølge dere.» Og i etterteksten i begynnelsen av kapittel 16, så sier Jesus slik: «De skal utstøte dere av synagogene. Det kommer en tid da hver den som slår dere i hjel skal tro at han gjør Gud en dyrkelse.» Dette er altså sammenhengen som dagens tekst kommer inn i. Og vi forstår med det at når Jesus taler om vitnesbyrde som disiplene skal avlegge, vitnesbyrde som den hellige ånd skal bringe, så er dette et vitnesbyrd som kommer til å bli møtt med den sterkeste motstand, motvilje, hat, ja, forfølgelse ifra denne verden. Dette er settingen for Jesu undervisning om den hellige ånd i denne sammenheng. Og vi kan kanskje med dette ta med i minne det Paulus skriver når han skriver til menigheten i Korint. Han skriver da fra Efesos, 1. Korinterbrevet skrevet fra Efesos, og han skriver om virksomheten i Efesos at det er en opplatt dør for evangeliet, og der er mange motstandere. Og det er ganske tankevekkende at nettopp disse to ting er knyttet sammen. Den opplatte dør og motstand. Og dette går jo inn i noe vi har sett regelmessig gjennom hele kirkens historie, at der motstand mot evangeliet blir sterk,
Det er også der det åpnes opp en dør på en særlig måte. Det er dette kirkefaderen Tertullian uttrykker i sin klassiske sats når han sier at martyrenes blod er kirkens utsed. Jesus taler altså her om den hellige ånd. Og vi skal merke oss flere grunnleggende saker som sies i dette korte avsnittet. Det første er at Jesus kaller den hellige ånd for talsmannen. Vi hører flere andre ganger i denne Jesu avskjedstale i Johannes evangeliet at Jesus kaller ånden for talsmannen. I kapittel 14 så hører vi at Jesus sier at han vil be Faderen, at Faderen skal sende dem en annen talsmann. Altså en talsmann nummer to. Og dette er det første vi skal være oppmerksom på i denne sammenheng. Det er nemlig to talsmenn som er gitt oss av Gud. Jesus er selv den første talsmann. Dette sies direkte i 1. Johannes brev, der det står i det andre kapittelet at dersom noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen, Jesus Kristus den rettferdige. Og han er en soning for våre synder. Ordet talsmann, slik som vi møter det i Bibelens grunntekst, det betyr egentlig en som er en forsvarsadvokat. Og det var det ordet som var i vanlig bruk når det var tale om rettssaker, og den tiltalte trengte altså en forsvarsadvokat ved sin side. Og Jesus kalles altså slik for vår forsvarsadvokat. Det sies, om noen synder, da har vi en talsmann hos Faderen. Hvordan er det Jesus taler din og min sak hos Gud? Vi har et talende bilde eller en talende tekst om dette hos profeten Zakaria. Der står det i det tredje kapittelet om hvordan profeten står for Guds ansikt kledd i skitne klær. Og så står djevelen der for å anklage ham. Og så gir Gud profeten en talsmann, en forsvarsadvokat, og forsvarsadvokaten irettesetter Satan. Og sånn er det at Jesus møter anklagen mot deg og meg når vi står for Gud i skitne klær, der vår synd har gjort oss fullstendig uverdige innenfor den levende og hellige. Så står Jesus der som din og min talsmann. Og så kommer han frem for Faderen, viser ham naglemerkene i sine hender og sier, «Med disse sår har jeg betalt for all den synd som her er gjort.» Slik er det Jesus er vår talsmann hos Faderen. Og det er dette som også understrekes i Hebreerbrevet, når det sies at Jesus er vår ypperste prest som lever til å gå i forbønn for oss hos Faderen. Derfor, sies det i den sammenhengen, derfor kan han fullkomment frelse alle dem som kommer til Faderen ved ham. Slik er Jesus din og min talsmann. Og det sies altså at han lever for å gå i forbønn for oss. Og så har Gud også gitt oss en annen talsmann. Den første talsmann taler din og min sak i himmelen for Guds trone. Han lever til å gå i forbønn for oss. Den hellige ånd, han er den annen talsmann. Hvem sin sak er det den annen talsmann taler? Han taler ikke i himmelen, han taler på jorden, og han taler Jesus sin sak iblant menneskene. Og derfor lyder det sånn som vi hører det, når
talsmann kommer, han som jeg skal sende dere, han skal vitne om meg. Den hellige ånds kall, gjerning og oppgave er å tale om Jesus, vitne om Jesus, herliggjøre Jesus. Det sies uttrykkelig i kapittel 16. Ånden skal herliggjøre Jesus. Derfor er det altså slik at den hellige ånd, der han er til stede, så taler han ikke om seg selv. Han taler om Jesus. Du kan i våre dager høre mange slags tale om den hellige ånd. Og du kan av og til få inntrykk av at bare man taler meget om den hellige ånd i bestemte sammenhenger, så tror man også at den hellige ånd derfor er til stede. Slik er det ikke. For den hellige ånd taler ikke om seg selv. Han taler om Jesus. Og derfor kan det meget godt være slik at den hellige ånd er meget sterkt og virksomt til stede, selv om han ikke er omtalt med én stavelse. Bare det vitnes klart, sterkt og tydelig om Jesus, om hvem Jesus er og hva Jesus har gjort, da er ånden virksom til stede. For åndens kall, åndens gjerning, åndens oppgave er nettopp dette. Han skal vitne om Jesus. Så er det også slik, hører vi i denne teksten, at den hellige ånd får et annet navn. Han kalles talsmannen, og dernest kalles han for sannhetens ånd. Og de navn som Jesus setter på den hellige ånd er uhyre betydningsfulle. Når den hellige ånd kalles for sannhetens ånd, så henger det sammen med flere forhold. For det første henger det sammen med dette, at Jesus selv, han sier om seg selv, at han er sannheten. Litt tidligere husker dere det står hos Johannes at Jesus sier, «Jeg er veien, sannheten og livet». Det er ikke bare sånn at Jesus taler om sannheten, underviser i sannheten, men han sier at han er sannheten, og det er noe langt mer. Det vil si at det å eie Jesu Kristi person, det er å eie selve sannheten, for sannheten er en person, ikke bare en teoretisk læresetning. Og så kalles altså den hellige ånd for sannhetens ånd, nettopp fordi han er kalt til dette å vitne om ham som er sannheten. Dette er åndens gjerning. Og derfor er det også slik at den hellige ånds gjerning alltid er å skape sannhet alle steder der han får innpass, der han får rom, der han blir hørt. Litt lenger ute i kapittel 16 underviser Jesus videre om hva åndens gjerning er, og det sies han skal overbevise verden om synd, om rettferdighet og om dom. Og dette er ulike sider ved sannheten. Når han overbeviser verden om synd, hva gjør han da? Da overbeviser han menneskene om sannheten om dem selv. For vi mennesker har det med det, at når det gjelder oss selv, så flykter vi fra sannheten. Det er altfor ubehagelig å erkjenne sannheten om oss selv og våre egne liv. Når Gud kaster lys inn i livet vårt, kaster lys inn over våre hjerter, så får vi øye på syndens dyp og syndens alvor, noe som vi aller helst flykter bort fra og lukker øynene for. Men får ånden virkelig gjøre sin gjerning, så avslører han sannheten om oss. Han skal overbevise verden om synd. Så skal han overbevise verden om rettferdighet, sier Jesus. Overbevise verden om rettferdighet, fordi jeg går til Faderen. Jesu gjerning når han går til Faderen, hva er det? Det er at han
slik som Hebreabrevet underviser oss om det, går inn for Guds ansikt som vår ypperste prest. Og hva gjør han som vår ypperste prest? Det er jo det som skjer på langfredag, som er den store forsoningsdagen. Da gjør han like som ypperste presten, han går inn i det aller helligste for å gjøre soning for folkets synder. Dette er det Jesus gjør på langfredag. Han går med sitt blod inn i det aller helligste, det vil si inn for Faderens åsyn i den himmelske helligdom. Går inn med sitt eget blod og skaffer soning. Bringer en evig forløsning, og dermed så gir han syndenes forlatelse og skaper en evig rettferdighet. Og det er dette som ligger i dette komprimerte uttrykket. Han skal overbevise om rettferdighet fordi jeg går til Faderen. Jesu gjerning når han går til Faderen, det er nettopp at han som vår ypperste prest bringer soning og forløsning. Og så lyder det i Hebreabrevet: da vi nå i Jesu blod har frimodighet til å gå inn i helligdommen, som han har innviet oss en ny og levende vei til ved sitt blod, la oss da tre frem for hans ansikt med sandru hjerter, renset på samvittighetene. For det er det han gjør. Han renser samvittighetene når han renser oss fra våre synder. Dette er åndens oppgave. Han forkynner sannheten. Han er sannhetens ånd. Og så er dette åndens kjennetegn, at overalt hvor han får gjøre sin gjerning, så blir det sannhet i menneskenes liv og ferd. Og det betyr også helt konkret at et kristent menneske som har fått sannhetens ånd boende i sitt hjerte, han er et menneske som også er sannferdig i all sin ferd. Han skyr løgn på ethvert område, løper under det på ethvert område. Det å bli et Guds barn, det kalles i skriften også for det å få kjærlighet til sannheten. Samtidig er det også dette som denne verden hater mer enn noe annet. Jesus sier i Johannes evangeliets 8. kapittel at meg hater dere fordi jeg sier dere sannheten. Og det er nettopp denne motstand mot sannheten som er sammenhengen som vår tekst står i her, slik vi har pekt på det i Johannes evangeliet. Denne verden har det med seg at den ikke ønsker å ta imot sannheten. Og derfor hører vi at gjentatte ganger at Paulus blant annet kommenterer dette i sin undervisning. Vi hører i Romerbrevets første kapittel at Paulus skriver slik: Guds vrede åpenbares fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker som holder sannheten nede. Det står ikke at Guds vrede åpenbares over all ugudelighet og urettferdighet, men den åpenbares over mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet. For et menneskes forhold til sannheten, det er det mest avgjørende som gjelder for et hvert menneske med tanke på evigheten. Det menneske som gir seg hen til løgnen, det vil også gå fortapt. Derfor hører vi også at apostelen i 2. Tessalonikerbrev, når han taler om frafallet henimot historiens avslutning, så skriver han slik: den lovløse kommer etter Satans virksomhet med all løgnens makt
tegn og under. Det skjer med all urettferdighetens forførelse blant dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kunne bli frelst. Å ta imot kjærlighet til sannheten, det er det som er Den hellige ånds arbeid på våre hjerter. Han skaper kjærlighet til sannheten der han blir hørt, der han får rom, der han får gjøre sin gjerning. Og så lyder det altså at Den hellige ånd skal vitne om meg. Det betyr at all forkynnelse der ånden får lov til å gjøre sin gjerning, har det med seg at Jesu storhet, Jesu herlighet, er det som tegnes for menneskenes øyne. Når Paulus taler om hvorledes han har forkynt evangeliet blant galaterne, så sier han at dere har jo fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Dere har fått Jesus Kristus malt for øynene som korsfestet. Dette var Paulus sin forkynnelse. Det var hans vitnesbyrd. Og dette er åndens gjerning. Og fordi det er slik, så kalles dette vitnesbyrd om Jesus, det kalles, slik Paulus skriver det i Korinterbrevet, det er ordet om korset. Dette ord, sier Paulus, det er en Guds kraft til frelse for alle de som blir frelst. For de som avviser dette ordet, er det en dårskap. For dem er det noe som de avviser til sin egen undergang. Men ordet om korset, det er altså en Guds kraft til frelse. Og derfor er det også slik at når Paulus i 1. Korinterbrev underviser om disse ting, og kaller og benevner evangeliet for ordet om korset, så taler han nettopp i den sammenheng om hvorledes Den hellige ånd virker gjennom nettopp dette ord. For det er i dette ord Gud åpenbarer den frelsens hemmelighet som har vært skjult fra uminnelige tider, slik Paulus også uttrykker seg. Evangeliet er nemlig en hemmelighet. Evangeliet er ikke noe som er en selvfølgelig sannhet som hvem som helst kan oppdage bare en tenker seg litt om. Evangeliet er noe som må åpenbares. Og det kan bare åpenbares ved og i Den hellige ånd. Evangeliet er ikke noe som kan forklares rent intellektuelt. I stedet er det altså det som Skriften kaller det for en hemmelighet som ikke kan gis, skjenkes og bli menneske til del uten at ånden får lov til å gjøre sin gjerning, at han åpenbarer dette budskap for oss. Men der dette åpenbares, der finner et menneske frelse. Der finner det forløsning fra sine synder. Der blir det renset fra hele sin fortid. Der forløses den som er fortapt. Denne hemmelighet må åpenbares, og det er åndens gjerning. Og derfor er det også slik at rett og sann evangelieforkynnelse kan aldri skje uten at Den hellige ånd er virksomt til stede. Og ånden, hva gjør han? Han bruker ordet. Det er nemlig slik at ånden er en som taler. I våre dager så kan du veldig ofte, ja nesten altfor ofte, høre tale om Den hellige ånd som en kraft. Man omtaler ånden som en kraft, og det å få del i Den hellige ånd, det er å få en type kraftmeddelelse som skal gi ulike typer opplevelser av åndelig art.
Når Jesus underviser om åndens gjerning, så taler Jesus om den hellige ånd som en som først og fremst underviser. Han taler, han vitner, han underviser, han minner om sannheten, og så videre. Åndens gjerning er først og fremst en gjerning med ordet. Og ved ordet er det Gud utfører sin gjerning i og med, med oss. Og derfor er det også slik at ånden og ordet er uløselig bundet sammen. På en slik måte at du får ikke den hellige ånd. Du mottar ikke den hellige ånd uten i kraft av og gjennom ordet. At ordet, det ytre ord, forkynt eller lest, kommer til deg med evangeliet. Og der ordet kommer, åpenbare evangeliet, der er ånden til stede, og den som hører og tar til seg, han får del i ånden. Der tar ånden bolig. Derfor er det også at Martin Luther, når han underviser om dette i Lille katekisme, vi hører forklaringen til tredje trosartikkel, så skriver Luther i forklaringen: «Jeg tror at jeg ikke av egen kraft eller fornuft kan tro på den Herre Jesus eller komme til ham.» Det er noe vi mennesker ikke kan av oss selv. Men så fortsetter han: «Men den hellige ånd har kalt meg ved evangeliet.» Ånden virker og arbeider i evangeliets ord. Der det lyder, der er ånden virksom til stede. Og derfor er ånden og ordet noe som hører uløselig sammen. De kan ikke skilles fra hverandre. Og det er dette som er bakgrunnen for at Det nye testamentet så hyppig taler om at Guds ord er et virkekraftig ord. Til forskjell fra rent menneskelige ord, som er en lyd, bølger som beveger seg gjennom luften, et pust, så er Guds ord et ord som er virkekraftig. Slik at Jesus sier om dette ord: «De ord jeg har talt til dere er ånd og er liv.» Han sier ikke at de ord han har talt til oss handler om ånd og liv. Det gjør de for så vidt også. Men han sier ordet er ånd og er liv. Hvilket betyr helt konkret at den som tar til seg dette ord, han får del i den hellige ånd som bor i ordet. Den som tar til seg dette ord, han får også del i det evige liv som bor i ordet. Slik er det ånden og ordet er bundet sammen. Og åndens gjerning er at han vitner. Derfor er det også altså at det er den hellige ånds gjerning så lenge denne verden står. Det er åndens gjerning i den kristne menighet. Ånden sender vitner som gjør nøyaktig det samme som ånden selv gjør. Det er vitner som taler ordet, underviser om ordet, minner om ordet, legger ordets og evangeliet inn i menneskenes hjerter. For det er ved dette ord, det er ved dette evangelium Guds menighet lever. Og det er ved dette ord og ved dette evangelium den levende Gud frelser en fortapt menneskehet. Det er ordet om Jesus, ordet om korset. Det er det som bærer i seg frelsens kraft. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.